Og vinneren er Marius Nese og Trondheim Jazz Orchestra. Ja, denne unge Bergens saksofonisten leverte bestillingsverket Lion til Moldejazz i 2012 sammen med Trondheim Jazz Orchestra til strålende mottakelse. Det samme gjelder for plateversjonen som i kveld gir Marius hans første spillemann. Tusen takk. Det er helt fantastisk gøy å få den utmerkelsen. Jeg har lyst til å takke veldig mye de som ga meg sjansen til å skrive dette verket. Først og fremst Midtnorsk Jazzsenter, Molde Jazz og Sparebank 1, som ga meg jazzstipendiatet i 2011. Aller mest vil jeg få lov å takke alle de fantastiske musikerne i Trondheim Jazzorkester, representert med Daniel Herskedal i dag. Maken til dedikasjon har ikke jeg opplevd noensinne. Det har vært helt fantastisk. Tusen takk for det.